Nå har jeg og kjæresten min akkurat spist litt frokost. Han har dratt i et bursdagsselskap til en i familien sin. Og jeg var ikke sånn kjempegira på å gjøre det, kjente jeg. Kjenner ikke den personen veldig godt. Så da tenkte jeg at da blir jeg bare her. I dag så er det søndag 15. mai, og jeg er mye stressa. Jeg er mye stressa fordi det er 17. mai om et par dager, og det er mye som skjer. Jeg driver og tar på meg hvert år at jeg skal hoste champagnefrokost. Og så har jeg lyst til å invitere alle, og så blir det for mange. Og så har jeg ikke plass egentlig, men så må jeg fikse det. Så jeg er meget stressed for tiden. Får litt outbreaks her og sånn. Sånn i tillegg til resten av min aknehud. Trenger ikke dette her, veldig synlig. Barna i barnehagen meg. Hvorfor er det prikk der? Jeg må bare ta min hudrutine to sek. Hvordan klarer folk å gjøre hudrutinen sin uten å søle hele badet ned med vann? Sånn helt oppriktig. Jeg føler at de gjør det så bra jeg kan uten å søle. Only love can hurt like this. Jeg har så dillet på den sangen. Åh, vet du hva jeg skal gjøre i dag? Gå en tur, kanskje? Jeg aner jo ikke hvor lenge han skal bli borte en gang. Men, denne videoen her er et kjempestolt samarbeid med Oral-B. Og for de som ikke vet hva Oral-B er, så har dere gått glipp av nå. For et par år siden så bytta jeg til denne Oral-B-tannbørsten, som sikkert veldig mange har sett. Det er jo et veldig kjent design og en veldig kjent tannbørste. Og etter det, så er det mye mindre hull hos tannlegen. Og jeg bare, er det mulig? Og det her er ikke noe jeg sier bare fordi at dette her er et samarbeid med Oral-B, men fordi at jeg genuint takket ja til dette, fordi jeg har lyst til å videreformidle det, mine erfaringer. Som mange vet, så sliter jeg med depresjoner, og når det kommer med depresjoner, så kan daglig hygiene være veldig vanskelig. Ikke vanskelig som at du ikke vet helt hvordan du skal pusse tennene, eller hvordan du skal smøre en hudkrem, men at du ikke klarer å komme deg opp, og det frister ikke å stå i 3 minutter og gjøre det du skal på morgenen. Du bryr deg ikke, rett og slett. Men et veldig genuint tips fra meg, er å bruke en el-tannbørste. Så for noen uker siden så fikk jeg deres Oral-B IO9-tannbørste, og den her, den er fancy. Jeg viste den her til kjæresten min, og han hadde lyst på den samme. Hver gang jeg brukte den, for jeg har jo hatt den i et par uker nå, hver gang jeg har brukt den, så er det sånn, ja, du er den tannbørsten, fordi han har akkurat hatt børste. Tannbørsten egentlig, hva? Jeg har aldri nye spørsmål om den, og det synes jeg er veldig gøy. Og det her er jo den beste og den mest avanserte børsten til Oral-B, så jeg er veldig takknemlig. Og det er jo faktisk ikke tull når man sier at elektriske tannbørster er bedre enn manuelle. Og den tannbørsten her, altså Oral-B sin IO9, den fjerner 100% plakk etter 8 uker, og du får 100% mer sunt tannkjøtt etter bare 1 uke. Og jeg har et veldig usunt tannkjøtt. Eller, jeg hadde et veldig usunt tannkjøtt. En trikk som er litt gøy, er at jeg filmet når jeg fikk tannbørsten her. Og er det noe dere liker på kanalen, så er det når jeg reagerer til ting. 3D tanntracking? What? AI brushing recognition. Smart pressure sensor. Interactive color display. Fancy. 2-minute timer. Og magnetic charger. Og tannkrem. Immediately relieves sensitivity pain. Å gud, jeg elsker sånn her. Wow. Dette er bedre enn å åpne en iPhone. Oi, wow. Skal vi høre klikket sammen? Oi, det kommer sånn lysgreie. Engelsk. Kan velge. Deutsch. Kinesisk. Italiensk. Arabisk. Fransk. Spansk. Polsk. Russisk. Koreansk. Portugisisk. Nederlandsk. Engelsk. Herregud, så fancy. Daily clean. Så teller den oppover her i 2 minutter. Oi, og så avslutta jeg før jeg skulle, og da kom det sånn lei seg fjes. Dette var veldig gøy. Og så fortsetter den å telle nå, ok. Ok, jeg er jo egentlig ferdig med å pusse tennene for i dag. Men vi prøver. Hvilken av de her skal jeg gå for? Jeg går for den her. Pro Expert. La oss gå på badet. Så veldig gøy. Fortell meg noen som blir mer giret over en ny tannbørste enn meg, ja. Men altså, jeg elsker elektriske duppedingser. Det er helt dusk her, ja. Ja, så jeg var jo i 100 og helvete når jeg først fikk den da. Jeg synes det var dødskult. Jeg likte at det var så mye duppeditter og dingsedanser og så videre og så videre. Det finnes 7 forskjellige typer settings. Du har Daily Clean, den har jeg alltid. Så har du Sensitive, Whiten, Gum Care, Intense,
super sensitive, tongue clean, ja, de 7. Og da har jeg testet, da går børstehodet sånn forskjellig til hver enkelt setting du har da. Men nå skal jeg for eksempel vise dere at hvis jeg pusser tennene. Det er nok å gjøre. Opp. Og en siste tid. Og da er den strålende fornøyd, for da har vi pusset i 2 minutter. Men det som jeg mente i stad med dette med at det er vanskelig å pusse tennene når man er deprimert, er akkurat dette med at det å bry seg om daglig hygiene er liksom, det er vanskelig, man bryr seg ikke. Og dere vet jo at jeg ikke tuller når jeg snakker om det å være deprimert, og at jeg er veldig ærlig på hvordan jeg har det med det, og hvis jeg har tips og triks, så deler jeg det med dere. Og jeg mener oppriktig at jeg synes det er hakket gøyere å pusse tennene med en sånn elektrisk tannbørste som snakket av deg, typ. Den har fått meg til å ville teste ut forskjellige ting, Whiten for eksempel. Den har også Bluetooth, så jeg tror at man kan koble den til telefonen eller til en app. Og i pakka så følger det jo med en sånn her. Travel bag. Og det passer bra, jeg som sover annen natt hos meg og kjæresten min. Bluetooth enable, den må vi jo, skal vi se. Connect your toothbrush with the app to brush like a pro. Show us how you brush to get your coaching started. Den ser hvor jeg børster tennene. What? Fordi det den tannbørsten her har, er 3D-scanning av tennene. Den klarer å se hvor det er jeg børster tennene, og hvor sjukt er ikke det? Hvis jeg går opp nå, la ikke se om den klarer å se det. Wow! Andre siden. Det var faktisk veldig gøy. Ok, jeg skriver done. Og her så står det, oi, chewing, jeg tygde en gang. Ok. Pay attention to the pressure you are applying. Ja, greit. Akkurat denne uka her, altså uke 21, så har Elkjøp faktisk kampanje på tannbørstene til utvalgte tannbørster til Oral-B. Av de elektriske. Og i tillegg til det, så får dere 5% igjen avslag av den prisen med koden NELLY5. En siste ting om den tannbørsten her. Altså, jeg bare elsker den tannbørsten her så høyt. Synes jeg den er så morsom. Den siste tingen er at jeg vil vise dere, når den skal lade, så står den bare sånn her. Og så lader den. Er ikke det kult? Vi lever i fremtiden, dere. Det er jettefantastisk. Nå tenkte jeg at jeg skulle rydde litt for han. Fordi at han er veldig, veldig flink til sånne der ting selv. Det er bare noen ganger så liker jeg å hjelpe til. Er det noen som klarer å gjette hva yndlingsfargen til kjæresten min er? Det er så kult. Sliter litt. Hva skal jeg gjøre nå da? Nå så har klokken rekt å bli 16:51, og jeg er sulten igjen. I'm always hungry. Og jeg har faktisk litt grann lyst på. Er det noen som har smakt disse nudlene her? Fordi fy faen, de er gode. First of all så bruker jeg de i wok. Men bare disse nudlene for seg selv, med litt creme fraiche og litt ost. Altså, det er kaloribombe til helvete, liksom, men de er veldig gode. Og forresten, i går så var det løkka-dagene på løkka. Nei, det var løkka-dagene på Kalberner. Men jeg har jo sett disse her lysene på Tice. Overalt har jeg sett disse her lysene, og jeg har hatt lyst til å bestille dem, men så hadde jeg egentlig rotet meg til å gjøre det. Og i går så fant jeg en bod hvor det var en jente som solgte disse her til 50 kroner stykk. Og hun hadde ikke så veldig mange, og så hørte jeg at det var noen jenter bak meg som hadde veldig lyst på dem, så da tok jeg bare 3. Men altså, de er jo så fine. Hæ? Og de her kommer jeg jo ikke til å tenne på, jeg kommer bare til å ha de stående som pynt i vindueskarmen eller noe. Men altså, detaljene på de her. Det ser så godt ut, man har lyst til å spise det. Men altså, detaljene på den her er så fin. Wow.
Så jeg jo meget happy. De passer nesten bedre her end hvad de gør hos mig. Kjæresten min jo veldig opptatt av sånn pynt selv. Det jo sånn, oppe her og sånn, så har han jo hun dama der, for eksempel. Så ja, de passer jo egentlig mye bedre her. Men det var synd, fordi de vil jeg ha. Som sagt, så hadde han en bursdag for nogle dage siden. Så jeg kjøpte en pasta maker til han, blant annet. Og den ganske fancy. Hello. Jeg har lagt pasta sånn en gang i mitt liv, eller to kanskje, og det var da jeg gikk på restaurant og matfag på videregående. Det har jeg faktisk gjort. Har jeg lært noe? Nei, men jeg sløyet faktisk en fisk. Det noe av det ekleste jeg har gjort i hele mitt liv, tror jeg. Men det var veldig rart. Kjæresten min eier jo veldig mye rare ting da. Nå er det her liksom, no one disrespect my tortoise. Den her da. You should be wearing shorts. I don't want to. Herregud. Kanskje egentlig bare skulle gått før en av de her. Coco Pops og den her også ser jo veldig god ut da. Ja, da klokken plutselig 6, og jeg har enda ikke spist. Men jeg har klippet ferdig den mensen-videoen. Den jeg ferdig med nå. Kjæresten min på vei hjem. Jeg vurderer å prøve å få han med ut på en eller annen tur. Vi har alltid vært veldig glad i å gå på turer. Vi har vært litt sånn smådårlig på det nå i det siste. Men vi var på en tur i går faktisk. Han er jo fra Oslo, så han er jo liksom mye mer kjent her enn hva jeg er. Så han vet om flere ting. Og i går så skulle vi besøke noen sånne ruiner. Eller hva det heter for noe. Det var en veldig gammel kirke, men jeg filmet litt da. Veldig kul, da. Er det litt bæsj inni her? Ja, vel. Oi, bæsj. Kult! Men jeg lurer på hva som har skjedd her, om... Er det krigen, eller har det brent ned? Jeg skal bare en tur på balkongen. Åh, nå blir jeg flau når du står og ser på sånn. Da er det ikke noe gøy mer. Margareta-kirken. Nei, nå skaper jeg meg faktisk ikke. Dette var veldig vanskelig. Så det var veldig koselig. Vi var vel ute på en tur på kanskje en times tid eller noe. Men vi pleier egentlig bare å gå, liksom. Bare gå. Vi går og kjørte vi, men vi pleier egentlig bare å gå liksom i nærområdet og sånt. Men vi får se om jeg får han med ut på noe. Hello. Full throttle, fast as can, not playing. That's her answer, people. All right, Billy. Yeah. I saw you take. Jeg er på vei hjem. Jeg har jobb og sånn i morgen, men jeg har mer jobb jeg må gjøre med YouTube, så jeg må hjem for å gjøre det. Men det er 16. mai i morgen, og 17. mai på tirsdag, så da kommer jo han til meg i morgen. Jeg bare tar med dress da. Åh gud. Jeg skulle jo egentlig ut og gå i dag, eller i hvert fall gjøre noe hyggelig, fordi det har jo vært kjempefint vær i hele dag. Men det har jeg jo ikke fått gjort. Bare sitte inne og... Poenget var egentlig ikke at jeg skulle jobbe i dag, men jeg hadde noen frister, og jeg var alene hjemme, og da tenkte jeg at da må jeg bare gjøre det. Får jeg heller ta fri på 17. mai. Med god samvittighet. For fristen er i morgen, og jeg gjør jo alltid jobben jeg skal. Bare noen dager før jeg skal levere. Så nå skal jeg finne en sånn, så jeg kommer meg fortest mulig hjem. Jeg tror Mathilde er hjemme også. Det er så fint der nå. Det er koselig vær å gå hjem i dag. Du skal kjøre edru, jeg er edru. Jeg skal trykke når det kommer hjelm. De skal teste meg med edru, så teit. Jeg har jo vlogget på de her før, og det gikk jo ikke så veldig bra. Det var veldig mye hopping. Jeg har litt lyst til å klippe håret når jeg kommer hjemme.
Ok, så i går, før jeg dro til kjæresten min, så hadde jeg mer eller mindre et lite breakdown. Jeg gråt for alt, og jeg var sint, og jeg var veldig sånn der, jeg er så lei av å bare være grå, kjedelig meg. Så jeg klippte av sånn 2 centimeter fra tuppene mine, sånn overalt. Og så når jeg kommer hit, så får jeg den samme urgen. Jeg vet ikke om det er den leiligheten her som gjør det med meg, men jeg vet ikke hvorfor jeg får for meg dette her så alt for ofte, men jeg tror jeg føler meg liksom, jeg vet ikke, litt fanget på noe vis. Så jeg har den trangen til å liksom gjøre noe drastisk med meg. Det er litt ironisk at jeg ikke har vært hos frisøren på så kjempelenge, men det er fordi at jeg har hatt lyst til at håret mitt skal liksom ha en break, da. Og det er sånn at uansett, dere ser etterveksten, den er kjempelang. Barnet i barnehagen sier sånn, hvorfor har du fargen av håret ditt gult? Og barn sier jo sannheten, så jeg bare, åja, synes jeg har gult hår? Ja, det er jo gult. Man får jo sannheten, det er veldig greit. Det som er at håret mitt nederst er så tynt. Så hvis jeg skulle liksom ha klippt håret mitt så det ikke ser tynt ut, da må jeg jo klippe det liksom typ hit. Men det blir alt for kort. Men samtidig har jeg så lyst til å bare gjøre det. Så skjønner jeg. Men da føler jeg liksom at håret blir så mye sunnere når jeg gjør sånn her. Klips. Selv om jeg har hørt at det egentlig ikke blir det, fordi disse saksene er så sløve at de bare splitter typen uansett. Heia! Heia! Jeg bare klipper håret mitt, jeg. Hvorfor da? Fordi jeg er så lei av å være grå mus! Jeg har så lyst til å gjøre noe med håret mitt! Jeg har så lyst til å bare snoppe av halve håret. Uff! Da skal jo mor ut og pante. Ja, jeg skal få tjene til livets opphold. Skal kjøpe egg til 17. mai? Ja. Nå tok du alle posene, unnskyld. Faen! Hvor skal du gå da? Pantemaskinen funker ikke, faen. Det er Rema da. Men det er jo søndag. Ja, faen, det er jo helvete. Jeg ble det ikke noe pant i håret. Nå ser jeg ut som hun Leia fra Star Wars. Leia? Med de bollene på siden. Ja, hun gjør det. I'm your mother. Så han mannen der inne i øya, så jeg er your mother. Nå skal vi farge bryn. Altså, det lyset her, den skyggen er så styr. Er du så mye høyere enn meg? Nei. Jo. Jeg er 70. Men jeg står alltid sånn her. Ja. Det kan være derfor det virker som vi er like høye. Jeg står jo aldri sånn. Hallo! Velkommen hjem! Velkommen! Velkommen hjem! Jeg har kost selv, da. Men har du en sånn, som er sånn tynn, det er det som er best? Ja, ja. I brynsfot, ja. Åja. Ok. Hva starter vi? Man føler seg mye fresere med mørkebryn. Men den her var ganske lys. Har den alltid vært så lys? Nei, jeg tror det er... Ja, men jeg tror det er for at det er et gjennomsiktig glass nå. Men etterpå så skal vi ta... Kan vi ta den og farge vippene? Men jeg skal faktisk... Sånn her, børste B70 fra NYX. Men jeg skal faktisk sette vipper, men det er 24. da, så en stund til. Bare nå må vi gjøre det naturlig, jeg orker ikke spørsmål fra barna. Hvorfor har du sånne svart, kjempesvare vipper? Ja, men det var sånn den her, den. Det var noen som sa sånn, kommer den borte midt i ansiktet? Ja, ja, så har jeg fikk på den her. Men jeg har ikke fått noe om aknehuden min, det har du ikke sagt. Det fikk jeg masse i den forrige barnehagen. Da var det sånn, hvorfor har du sånne hull i kinna? Men det kan være, hvis du brukte du sminke da, på jobb. Nei, nei. Ja, ok. Men da synes du mer, ja. Men jeg gjorde ikke det. Ja, hvorfor blir det så mye mørkere på deg? På meg blir det jo lysebrød. Ja, men tar du mye? Jeg tar mye. Hva ser jeg? Ja, seriøs. Nei, jeg tar jo, se på det. Ja, jeg ser. Jeg tar liksom og dytter litt og legger litt på. Ja, da ble det jo litt mørkere. Jeg ser jo ut som en inkapino-karakter. Hohoho, skal du fare litt nå? Ja. Jeg har så lyse hår, så jeg ser jo ikke egentlig hvor bryna mine går hen. Men den her er mye bedre enn den vi kjøper på butikken, for den setter seg ikke like hardt på huden. Men det er for sånn den som høres, den må du jo være. Ja, det her er en real deal, altså. Ja, det er det. Mathilde knows her stuff. Den her har du ikke kjøpt noe sted. Du får faktisk ikke lov til å kjøpe den hvis du har sånn brow lamination-kurs. Så egentlig så gjør du noe ulovlig nå, for du gjør det selv. Men du kan. Ja. For du har det kurset? Ja. Hvorfor? Det kan du gjøre som sånn start, nei, sånn sidejobb. Men det er... Men når jeg tok det kurset, så gjorde jeg det. For mange av venninnen mine og mamma dem.
Åh, så kjedelig. Ja, jo, men du gjør det bare akkurat når du vil. Du trenger ikke å ha det sånn make a living, liksom. Men det sånn, på kvelden og sånn, så kan du bare ha et sånt bord, og så setter du det opp i stua bare. Men jeg ser det for folk ikke skal bli fornøyd. Ja, men sånn er det jo alltid. Men da kan du ha sånn... Hei, bare sånn truvete, så er det redusert pris, fordi jeg er ny. Så jeg kan hjelpe deg å promotere. Og så... Du får jo masse folk inn i stua. Jo, men det gjør ikke noe. Det kan man jo tjene på. Hvor mye koster sånn? Da sier du tar 500 kroner for et sett, da. Mm, det var det de anbefalte sånn, å ta i sånn, sånn startgreia. Ja, sånn. Da har man farget vipper. Synes ikke det syntes så veldig mye. Og bren. Good night! Åh. Ok, og da sier jeg god natt. Husk koden min Nelly5, som gir 5% ekstra på kampanjen på Elkjøp. Og så snakkes vi neste video.